savner liksom det fellesskap vi har her. Det bare kunne... Skulle dere tro at på et år så skulle jeg bli kjent med mange nordlendinger, for eksempel? Jeg vet egentlig ikke hvor jeg hadde vært. Hvis jeg ikke hadde begynt her. Jeg kommer til å savne følelsen av, jeg vet ikke, å endelig passe inn et sted. Søkte hit, så hadde jeg ikke peiling på hva det var jeg gikk til, men at det skulle bli så bra, det hadde jeg aldri trodd. Det har virkelig vært det aller beste året I hele mitt liv. Jeg tror I hvert fall at det her, det liksom, det starten på veldig mye. For nå tar vi med oss veldig sterke vennskap videre. Og masse nye erfaringer, som jeg tror kommer til å bli veldig viktig. Både sånn faglig, men også sosialt. Jeg føler I hvert fall at Når jeg har møtt så mye forskjellige folk som jeg har her, så får jeg bare lyst til å bli en bedre utgave av meg selv. Så det håper jeg at jeg har klart litt. Selvfølgelig så finner du den beste venn. Kanskje gjør det, kanskje ikke gjør det, men mest så finner du noen som du liker best. Og Nå bare ett år for det. Det alt for lite, synes jeg. Jeg føler jeg skal flytte fra familien min. Sånn, nå har du blitt stor, Erik. Du skal videre I livet. Da jeg faktisk begynte med Danvik, så var jeg faktisk nervøs. For jeg visste jo egentlig ikke hvordan året skulle være. Det kunne gått bra, det kunne gått dårlig. Det kunne gått begge veier. Jeg tidligere har på en måte... ikke hatt det så enkelt, og jeg har ikke vært en person da som jeg I dag, da. Etter å ha blitt mer utadvendt, så har det har hjulpet meg med å bli kjent med nye mennesker, og de andre menneskene her, det
mange av oss har vært i samme båt tidligere. Å komme til dette stedet er bare for å få et avbrekk og bare komme seg vekk fra den gamle hverdagen, som kanskje ikke er fullt så glamorøst som man skulle tro det skulle være. Og jeg angrer ikke et sekund på at jeg søkte her. Samtidig som jeg kommer til å savne hun vaskedame som skrøt så mye oss når vi hadde den fellesvasken. Ja, hun fra... Jeg skal ikke... Det er samme hvor jeg er fra, men... Ja, ja. Hva kommer du til å savne? Nei, jeg skjønner å savne poikene, gutten på 05, Fredrik. Gutta, jenta. klassen da, alt det samholdet vi har hatt på Danvik. Det har vært bra. Det Danvik-året her for meg har vært det beste året i mitt liv. Jeg har truffet utrolig mange fine folk, venner for livet, og mange gode minner og opplevelser som jeg kommer til å savne helt utrolig mye. Bare det å bo sammen og gjøre alt sammen, da. Det blir veldig trist å ikke gjøre hver dag. Den beste opplevelsen på Danvik var uten tvil USA-turen. Ikke minst, ikke bare fordi at det var USA liksom, og Universal Studios og hadde det gøy, men det var også noe av det mest lærerike og interessante jeg har vært med på. Og kom så tett inn på de andre elevene og ble mer kjent med dem, og ikke minst lærerne. USA-turen var det beste høydepunktet med året, og det er en fordel at det kom såpass sent på året at nå da har jeg på en måte last hurra for Danvik. Og det var det er den beste turen jeg har vært med på. Men jeg føler liksom at vi nettopp begynte, og så nå er det over. Ja. Man koser seg når man har det bra, vet du. Hva gjør det? Åh. Nei. Jeg er glad i deg. Glad i deg. Åh. Jenta mi. Nå blir jeg glad. Det ordner seg. Det ordner seg. Kanskje noe av det jeg kommer til å savne mest er vel middagene i matsalen. Morgensamlingene, spesielt ditt Aksel, og bare det å kunne ha en samtale med hvem som helst og snakke med de som du føler for når du trenger det. Og vi har jammen kommet mye ut av komfortzonen vår også, men ja, det skal sies. Det er det en vekser på, så tørre å ta noen sjanser, det er absolutt verdt det. Og ikke være redd for å feile. Alt er lov på Danvik. Det er ingen normal. Ja. Man skal respektere hverandre uansett. Ja. Hva man gjør og hva man skulle si. For vi er en stor, stor gjeng. Å være tålmodige. Og det har vi vært veldig flinke til. Og vi har vært åpne. Mm. Og imøtekommende. Og at en... Jeg vet ikke hva andre har i bagasjen. Så det å møte alle med et åpent sinn, ja, det er viktig. Og ikke dra noen konklusjoner og beslutninger. For jeg tror inntrykket du har fått på starten av året, det tror jeg forandrer seg litt i løpet av året. Og til det bedre også. Jeg er glad i kaffe, da. Er det en negativ ting med skolen, så er det at de serverer ikke kaffe på søndager. Og det er kjipt, for at... søndager er ellers en kjip dag. Ganske treig og trøtt dag. Og når det ikke var kaffe engang, så... ja, blir det bare sengeliggen. Og det er ikke gøy. Lært hvordan... jeg takler vanskelige situasjoner. Og hvordan...
hvordan jeg bør takle vanskelige situasjoner. Så Danvik kommer alltid til å være hjertet. Før jeg begynte på Danvik, så visste jeg ikke helt hva et folkehøyskoleår var, men etter å ha gått her et år, så angrer jeg ikke på det i det hele tatt. Dette er de beste valgene jeg har gjort i mitt liv. Jeg har møtt på mange koselige folk her som jeg ikke ellers ville møtt på, og jeg har klart å gjøre mange spennende ting og jobbe på mange spennende produksjoner med folk, inkludert Linjekampen. India-turen var egentlig en av de beste turene jeg har vært på i mitt liv, og det var også USA-turen. Og jeg er veldig glad for at jeg har gått her da, og fått oppleve det jeg har gjort. Jeg tror det kanskje jeg kommer til å ta med det mest, er det å føle at du betyr noe for så mange som du gjør. At uansett hvor det går, så er det alltid noen der som vil det godt. Og jeg tror kanskje det er det jeg kommer til å savne mest. Prøv å oppleve så mye mens du kan. Bare liksom, ta tag i alle mulighetene du har. Og prioriter de mulighetene du har her og nå. For det kommer dessverre ikke tilbake. Det er jo ting som jeg også kunne ha liksom, gjort bedre. Muligheter som jeg kunne tatt det. Så jeg ikke gjorde. Men så jeg tenker også på samme tid at uansett hva valg du gjør i livet, så har det en mening. Og liksom, da kommer noe godt ut av det, uansett. Hva man skal han si, ja? Hva blir det også? Jeg vet egentlig ikke hvor jeg hadde vært. Hvis jeg ikke hadde begynt her, så farmor, takk. Takk for at du omtrent sendte inn søknaden til Danvik for meg. Og så vil jeg takke egentlig alle da. Men jeg vil spesielt takke jentene mine. For at de alltid står i stormen med meg. Og for det fantastiske vennskapet vi har fått. Til Tonje, verdens beste lærer. Som har lært meg å stå opp for det jeg mener. Og ha troa på meg selv. Og aldri gi opp uansett hva som skulle skje. Du finner ut hva du vil. Og hvordan skal du gjøre det. Jeg skal alle det sånn, men det er det jeg har finnet ut. Så om vi går til sånn folkeskole over? Ja. Jeg tenkte jeg hadde ikke planen om å begynne å grine før siste skoledagen din. Søren av snikker deg. Åtter du. Jeg bare håper ikke å se deg igjen og kunne henge på samme måte som jeg har gjort til nå. Det er litt sånne små ting som man antagelig kommer til å savne aller mest. Ja. Det blir veldig trist å ikke dele rom med deg da. Ja, det blir kjempetrist. Men vi skal heldigvis bo sammen neste år. Ja. Ja. Får ikke nok av hverandre. Nei. Det er også bra, Danvik, at jeg ble et gjenning. Ja, det er noe av det aller beste for Dora her. Og så vil jeg bare ønske alle sammen masse lykke til i fremtiden.
Jeg heier på dere. Åh. Åh, fy faen, jeg er så trist, altså. Jeg orker ikke. Ah. Det går bra. Skal jeg si noe mer? Uten alle disse menneskene som jeg har blitt så glad i, uansett om det er i min nærmeste venngjeng, om det er de i klassen, eller om det er bare de du sier hei til når du går forbi dem i kantina, eller hvor enn du er. Jeg kan faktisk ikke se for meg hvor jeg hadde vært uten de. Takk for et fint år, folkens. Takk for et fantastisk fint år.